Jeg heter Marianne Tevik Singstad, og jeg jobber på Regionalt kunnskapssenter for barn og unge, psykisk helse og barnevern. Jeg har tidligere jobbet på flere felt med barn og unge, og forsker nå også på ungdom som bor i barnevernsinstitusjon. Jeg har møtt veldig mange ulike barn og unge med ulike erfaringer og ulike bakgrunner. Men det som er felles for oss alle, er jo at vi alle er ulike utifra de genene vi har, og utifra de erfaringene vi har med oss fra tidlig i livet. For de her to faktorene påvirker sammen hvordan hjernen vår utvikler seg, og hvordan den fungerer senere i livet. Det vil si at samspillet mellom gener og erfaringer avgjør hvordan vi tolker omgivelsene, og forholder oss til ulike situasjoner som vi står i. Og det er akkurat dette temaet jeg har lyst til å snakke litt om nå. Hvordan det har seg at selv om vi står i samme situasjon, så kan vi tolke situasjonen veldig ulikt, og reagere veldig ulikt på akkurat de samme hendelsene. For det er sånn at det alltid er gode grunner til at vi reagerer sånn som vi gjør, enten vi er barn, ungdom eller voksne. Og kanskje vil da denne videoen være interessant for deg som møter barn og unge i hverdagen, som jobber med dem i skole eller barnehage, er trener i idrettslaget, er frivillig i korpset, generelt treffer barn og unge på ulike arenaer. Og det handler om at ulike reaksjoner, som egentlig kan oppfattes som litt unormal eller litt merkelig, som for eksempel at en unge setter seg under pulten midt i en skoletime, at de reaksjonene her egentlig er helt normale utifra de erfaringene vi har med oss. Det er vanlig at vi snakker om en tredeling av hjernen. Den nederste delen, som vi kaller hjernestammen eller overlevelseshjernen, er den delen av hjernen som regulerer mange av våre kroppslige funksjoner. For eksempel behovet for søvn, mat, regulering av kroppstemperatur. Og denne delen av hjernen er gjerne impulsiv og har et umiddelbart ønske om behovsdekking. Den andre delen er følelseshjernen, eller det limbiske system. Den delen av hjernen inneholder evnen til tilknytning, følelser, evalueringer av forholdet mellom oss selv og andre. Og den inneholder også en del hukommelsesfunksjoner, som handler om de erfaringene vi gjør oss i samspill med andre. Og akkurat de her hukommelsesfunksjonene er det som bidrar til tolkninger av ulike situasjoner senere i livet. Den tenkende hjernen, eller frontallappene, det er den øverste delen. Den bearbeider informasjon, planlegging, tar hensyn til logikk og fornuft, og har evnen til å bidra med selvinnsikt og konsekvenstenkning. Utfordringen her er jo at den tenkende hjernen, eller frontallappene, da, er ikke ferdig utviklet før vi er i starten på 20-årene. Og det gjør at vi kan forvente at ungdommer, kanskje i større grad enn voksne, lar seg styre mer av følelser enn av fornuften. Som nevnt så er jo hjernen veldig påvirkbar tidlig i livet, og det er det man kan kalle at hjernen er plastisk, at den endrer seg ut ifra de stimuliene den blir utsatt for. Og det er jo sånn at jo hyppigere man blir utsatt for en ting, jo mer setter de strukturene seg i hjernen, og jo sterkere blir de connectionene mellom hjernecellene. Og det er de her repeterte mønstrene av erfaringer som setter dypest spor. Man kan se på det som om sammenligne med å gå en tur i skogen. Hvis man går i skogen der det ikke er noe sti fra før, og man går der én gang, så vil ikke sporene vare veldig lenge. Den lille stien vi lager vil gro igjen ganske fort. Men jo oftere du går på samme plass, jo sterkere vil stien bli, og jo mer permanent blir den. Og sånn kan man tenke at også utviklingen av hjernene, jo oftere man blir utsatt for de samme hendelsene, jo mer setter det seg i kroppen, og jo mer vil det avgjøre hvordan vi tolker verden og omgivelsene våre senere, og også avgjøre hva vi forventer av omgivelsene våre. Og det her er både på godt og vondt, og det er akkurat det som gjør at hjernen vår er ekstra sårbar for påvirkning av negative omsorgserfaringer tidlig i livet. Og nettopp derfor så kan man si at hjernen er både omsorgs- og erfaringsavhengig. Det handler om at den blir påvirket av den mengden omsorg vi får når vi er små, og også kvaliteten av den omsorgen vi får. Det handler i bunn og grunn om at vi har voksne rundt oss som er til stede og tilgjengelig for oss når vi trenger det.
og som responderer på de uttrykkene vi gir. Det er også viktig å få reguleringsstøtte og få hjelp til å håndtere ulike følelser i situasjoner hvor du for eksempel er skremt eller redd eller oppskaket. For eksempel hvis man som baby opplever at foreldrene kommer når man skriker, og at de er til stede, hører signalene, du får en bekreftelse på at de er der og at de ser deg, da blir man trygg på at de behovene man har blir møtt, og man får reguleringsstøtte og hjelp til å roe seg ned. Denne grunnleggende tryggheten på omgivelsene og de menneskene man har rundt seg følger med oss videre i livet. Det samme vil gjelde for dem som opplever det motsatte, som ikke blir sett og som ikke får dekket behovene sine for trygghet, nærhet og respons fra foreldrene eller omsorgsgiverne sine. Og dette kan få negative følger for hjernens utvikling videre i livet. Det gjør at man ofte blir trigget av ulike stressreaksjoner, og det påvirker opplevelsen vår av både risiko og trygghet senere. Man mister denne gode utviklingen av reguleringssystemene sine, og kan ha vansker med å regulere seg senere. Man er høyere følelsesmessig aktivert, som betyr at man kanskje reagerer veldig følelsesmessig på en situasjon som de fleste andre ikke vil ha de reaksjonsmønstrene i. Og dette utløses av triggere. Og triggere, det er det som framkaller følelsesreaksjoner basert på det vi opplever. For eksempel kan det være et høyt smell eller en hevet stemme, noen som snakker strengt til oss, at en dør klaskes igjen, at noen kommer og stryker oss på ryggen. Dette trigger følelser basert på det vi har opplevd tidligere i livet. Hjernen gir beskjed om at vi er i fare, og det settes i gang en alarmberedskap. Og det kan være på helt normale situasjoner, som for eksempel at du i klasserommet sitter og jobber, og så kommer læreren og tar deg på ryggen for at den vil hjelpe deg. Men er du utsatt for vold eller overgrep som liten, så kan det trigge noen reaksjoner at noen kommer og stryker deg på ryggen. Du kan sprette opp, sette seg under pulten, stikke av eller rope. Og dette er helt normale reaksjoner på tidligere opplevelser, selv om det kanskje ikke for omgivelsene oppfattes som normalt der og da. Dette handler om fornuften versus følelsene våre. Og når man er veldig høyt følelsesmessig aktivert, så vil følelsene trumfe fornuften i akkurat den situasjonen. Og da er det så viktig at vi som er rundt de her ungene i hverdagen, på skolen, i barnehagen, på fritidsaktiviteter, skjer bak denne adferden, i stedet for at vi blir sint og oppgitt for at de ikke hører etter, eller at de reagerer som de gjør. For det er veldig få som ønsker å være vanskelig, eller som ønsker å være utagerende, eller som ønsker å springe ut av klasserommet, for eksempel. Vi må prøve å se hva er det de prøver å si til oss, hva er det de vil formidle, og prøve å tenke at alt har en årsak. Og at for denne ungen så er det helt naturlig å reagere akkurat sånn som den gjør. Vi får prøve å være til stede, gi dem tid og være tålmodig. Og heller spør en gang for mye enn en gang for lite om det er noen ting vi kan gjøre. Og vi kan også trå feil. Og det er helt vanlig og helt naturlig. Men da tenker jeg det er viktig at vi som voksne innrømmer det. Og sier at det her ble kanskje litt dumt. Gjennom at vi gjør det, så kan vi også vis til de her ungene at små og store brudd i relasjoner kan repareres. Jeg håper at denne gjennomgangen eller denne lille snutten var nyttig for deg, og at vi sammen kan prøve å gi de ungene vi møter gode samspillserfaringer. Og husk på at du kan gjøre en forskjell, og kanskje så er du den ene for akkurat den ungen som du treffer på senere i dag.